Ja, det klarer jeg. Ser du spørsmålet, Marco? Hva? Ser du spørsmålet? Hva er det som skal skje nå, Marco? Vi skal ut på tur. Ja. Aldri sur. Nei. Har du ny sekk? Ja. Den var fin. Og du, Hegge? Føler du deg klar? Ja. Ja, bra. Liker den eplekjekke toppen på sekken din? Den er fin. Gå. Ja, han var så høy. Nå skal fjøret leve. Det ser litt kaldt ut til å bade nå, Marco. Hvordan var det å bære sekka, Marco? Ikke så tungt. Nei? Men jeg tryna litt fordi jeg var så ivrig. Mm-hmm. Nei. Triks er, Marco, også løse opp de strammingene på sidene. Skal vi se. Det første er litt av vi setter opp, legger opp. Den her i bånd, altså. Jeg har et lys. Akkurat der. Her. Thank you.
Ja, det var bra. Nå har vi kommet fram til plassen vår. Vi gikk i 1,5 kilometer fra parkeringsplassen. Vi kan se huset der borte. Og så har Hege fått satt opp køye, og jeg får satt opp køye. Og Marco skal sove i Hubba Bubba. Så, ja. Det blir bra å få litt mat nå også. Ta på meg litt varmere klær. Kanskje du også skal det, Marco? Ja. Ja. Blir det godt med Trøtek? Det blir godt med mat. Jeg går for kebabgryte. Og jeg går for... Pasta Provence. Er det? Ja, den er veldig god. Hva er det jeg går for da? Jeg går for viltgryte. Altså, det triks å få på seg. Åh, det faller kroppen. Ja, da. Oi, da. To. Velger du uten tak? Jeg går for uten tak i dag. Blir det kult, tror du? Ja. Det kan bli din konger da, som kommer ned. Ja, hva så? Tur er tur. Ja. Så det som er trikset her da, det er at når man skal sove i køye, så har jeg byttet opp en ridgeline her. Den er fin å bruke når du skal ta på meg sko. Og så er trikset her å legge seg skrå. Sånn at jeg ligger helt til den siden der, så ligger jeg helt til den siden der. For da blir jeg ikke liggende som en banan. Det blir bra. Så tenker jeg, her henger jeg, kan jeg henge lyset mitt og litt sånne ting da. Det blir koselig. Så bare passe på at det ikke blir kongefall. Det blir fint. Ja, og så ser jeg på Hege sin da. Hege har gått for tak. Så at hun er helt sikret mot kongler og regn. Det ser veldig bra ut. Marco, hvor er det for den gamle hubba-bubbaen? Hubba-hubba NX er dette her da. Det er en lett versjon. Nå er dassen vår. Ja. Da skal vi se. Det. Sånn. Da kan dere spise. Takk. Da takker jeg for meg. Thank you.
Det så det ikke. Så er natten vært. Det er litt kaldt og litt nedover bakkeligging. Ja. Og på et tidspunkt så hadde madrassen lyst til å skjønne ut av køyet. Så da klokka 16:30 så bestemte jeg meg for at da må du ta et grep. Pappa? Han stod opp og tok et hakk ned. Det var ikke nok. Pappa! Jeg får ikke bade, men det er så kaldt. Ja, det er greit å ikke bade, siden her ligger snøen utover i vannet. Klar, ja. Ja, Marco, klar? Ja. Nå snu deg litt da, Lise. Er det overleidt sekk? Ja. Fra speidersport. Da går vi. Da er klokka 10:30 snart, typ 10:30. Da drar vi tilbake igjen til bilen. 1,5 kilometer å gå. Det blir bra. Da går vi, Marco. Da er vi tilbake igjen, og klokka er 10:45. Prosit. Så da skal vi kjøre hjemover. Har du hatt en ordentlig tur, Marco? Ja. Så flott. Da ses vi på kamp.